Og vi skal få opp tre representanter. Det han senere Lodve Gyltnes, som avdelingsleder I Kystverket. Det Gro D. Øfjord, som sjefsingeniør I seksjon for petroleumsvirksomhet I Miljødirektoratet. Og så det Rune Pedersen, som miljø- og oljevernrådgiver I Vår Energi. Velkommen til dere! Ja, velkommen til alle sammen som her, og til dere som hjemme på enten hjemmekontoret eller sitter på kontoret. Nå har jo Rune sagt litt om bakgrunnen for dette statlige samarbeidsforum. Og jeg skal si litt om formålet. Vi har laget en liten agenda, hvor vi sier litt om bakgrunn og formål for dette forumet, arbeidsformen vår, litt om Miljødirektoratets rolle, som jeg representerer, målene for 2022, prioriterte temaer og også strategiarbeidet som vi har påbegynt. Så det dette forumet ble jo etablert I april 2020. Og da var det jo som Rune sa, som Kystverket og Miljødirektoratet. Og nå vi blitt Kystverket og Miljødirektoratet. Men formålet vårt da, det å gjøre norsk oljevernberedskap mer miljøvennlig og effektiv. Og da skal vi gjøre dette gjennom å synliggjøre og identifisere kunnskaps- og utviklingsbehov. Vi skal være en pådriver for forskning og utvikling. Og vi skal sørge for at den forskningen og utviklingen som vi skal gjøre også relevant. Og det viktig, og dette skal vi gjøre gjennom å ha dialog med leverandører og industri. Og dette forumet jo en del av den dialogen som vi har da. Pluss at vi har dette, disse møtene som vi har jevnlig. Vi møtes fire ganger I året. Og I år så har vi hatt med Offshore Norge, som Norsk olje og gass, som har byttet navn. NOFO, Vår Energi, Equinor, OMV har vært med, og Norsk Clean Oceans. Vi ønsker også å få med akademia og flere forskningsinstitutter da, etter hvert. Rune forteller litt om det strategiarbeidet som vi har gjort I løpet av dette året. Og så skal jeg si litt om vår rolle da, Miljødirektoratet. Det som ligger til grunn for vårt arbeid jo forurensningsloven. Paragraf 40 I forurensningsloven den sier noe om beredskapsplikt. Og den sier at den som driver virksomhet som kan medføre akutt forurensning, skal også ha nødvendig beredskap for å kunne oppdage, stanse, fjerne forurensningen. Og det som vi gjør, blant annet da, å stille krav til oljeindustrien om at de skal ha en beredskap. Og vi stiller også krav til at det skal være et samarbeid mellom de som har beredskapsutstyr egentlig da, og oljeindustrien skal samarbeide hvis det skal skje en hendelse. Så I motsetning til Kystverket og industrien som har den operative delen, så har vi den kravstille biten. Og dette arbeidet som vi gjør I forumet viktig for oss for å kunne følge med på hva som et effektivt oljevern, og hva som faktisk mulig å få til. Vi har jo HMS-regelverket for petroleumsindustrien, det jo funksjonsbasert, som sier noe om hva som målet for beredskapen, men vi sier ikke noe om hvordan industrien skal komme dit. Så vi stiller ikke spesifikke krav til en type teknologi, men vi sier at industrien den skal ha nødvendig beredskap for å kunne rydde opp etter seg hvis det skjer noe. Men så det som står I forurensningsloven også at beredskapen skal, skal stå I rimelig forhold til sannsynligheten for at en hendelse kan skje, og også for omfanget av skaden da, som kan skje ved en sånn hendelse. Så det som viktig for oss da, når vi jobber I dette forumet, faktisk å få litt den erfaringsutvekslingen med industrien og Kystverket på hva som faktisk mulig å oppnå. Så ikke vi stiller krav som vi mener beskytter miljøet, men som faktisk ikke mulig for en operatør å få til. Da. Så det det med at det skal være en stå I rimelig krav. Ja, da vet jeg ikke om jeg hadde så mye mer å si akkurat.
Nei, så da det Steinar jeg gir over til. Takk for meg. Tusen takk, Ro. Og det må jeg bare få si, det statlig samarbeidsforum FoU Oljevern med Miljødirektoratet, Kystverket og operatørene norsk, og det utrolig verdifullt for oss i Kystverket å delta på. Vi ønsker alle en mer effektiv og miljøvennlig oljevernberedskap. Men i alle fall, det vi har jobbet med i år i forumet, det å identifisere prosjekter som av interesse for flere og for alle aktører, sånn at vi kan gjøre som Rune Bergstrøm sa, sette inn innsatsen der vi har felles utfordringer, og kanskje rett og slett finansiere prosjekter som er godt for alle parter. Vi har jo også i dette forumet sagt at Forum for fremtidens oljevern som vi har i dag og i morgen, det skal videreføres, og det vil være en viktig arena for å diskutere hva samarbeidsforumet for oljevern ønsker å prioritere fremover. Og så jobber vi med mer langsiktige mål om å få både en felles oversikt over kunnskaps- og utviklingsbehovene, men også få til en forsknings- og utviklingsteknologiutviklingsplan i regi av forumet, sånn at vi kan få til en god FoU-plan. Og det vil Rune fra vår energi si litt om etterpå, dette strategiarbeidet som må ligge til grunn for å få til en god handlingsplan for de neste årene. Ja, og det vi har hatt på agendaen nå i år rundt prioriterte temaer, det blant annet et forprosjekt på standardisering. Der har vi fått finansieringen på plass. Både statlige etater bidrar og petroleumsindustrien. Prosjektorganisasjonen er etablert. Det er DNV og Novomare som drar prosjektet. Og så er Norsk Kystverket, Equinor og NOFO med i styringsgruppa. De skal levere denne forprosjektrapporten i mars 2023 med anbefaling om hvordan vi skal jobbe videre med standardisering innenfor oljevernet. Og det skal ta utgangspunkt i tidligere arbeid som er gjort, så vi skal ikke starte på nytt, men gå videre, rett og slett. Ellers så satte jo samarbeidsforum FoU Oljevern i gang en jobb med å få på plass erfaringer rundt effektivitet av mekanisk oljevern i oljevernaksjoner. Og det viser seg at det er ganske vanskelig å finne gode effektivitetstall. Det er klart, hver aksjon har sine utfordringer. Men når de går inn, jobben blir gjort av DNV og Sintef, så klarer de ikke å finne gode nok tall, fordi at vi som har drevet oljevernaksjonen ikke har klart å dokumentere det godt nok. I en workshop senere i dag så skal vi jobbe med å få til bedre rutiner for dokumentasjon av effektivitet, mekanisk oppsamling på sjø. Videre så har vi sett på at oljetyper med utfordrende fysiske og kjemiske egenskaper er en utfordring. Statssekretær nevnte lavsvovelolje, men vi har også lignende utfordringer på petroleums-offshore-siden med voksrike råolje som kan være trøblet å ta opp med de metoder vi har i dag. Så det vil vi ha et ekstra fokus på, og det vil være tre presentasjoner på det temaet i morgen som jeg håper veldig mange kan
overvære og høre på. Det både EU-prosjektet IMAROS, som Kystverket har ledet med de andre seks europeiske landene. Det et prosjekt som går i Arktisk råd-prosjekt, pluss at vi har testet på disse lavsvoveloljen og boksvikoljen under olje på vann på Frigg-feltet i 2022. Videre så er vi enige om at det som går på strandsone, alt som handler om bekjempning av akutt forurensning, oljevern i strandsonen, er viktig for alle aktørene, og noe som vi ønsker å jobbe videre med. Der er det blant annet satt av to temarom i workshop som skal jobbe med de problemstillingene. Det blir interessant å se hva vi får ut av det arbeidet, og hvordan vi skal jobbe videre med det fremover. Og så har vi sett at når vi søker etter relevant dokumentasjon, så er det ikke alltid like lett å finne. Det ligger på forskjellige databaser, litt hos kanskje Miljødirektoratet, litt hos Kystverket, litt hos petroleumsindustrien, litt hos akademia, litt her og litt der. Nå etablerer vi i Kystverket en database. Teknologien er på plass, og den vil bli lansert i løpet av høsten i år. Fjernmåling vil alltid være en viktig tematikk rundt akutt forurensning og oljevern. Og det er vi også enige om alle aktørene om at det ønsker vi å prioritere fremover. Det er også en egen temabolk på det temaet der. Spill of opportunity, eller holdt på å si, når vi har et utslipp, så har vi muligheter for å teste ut nye ting. Det ønsker vi å ha en god plan på. Alle som har vært med i en oljevernaksjon vet at det er utrolig travelt, særlig i en startfase. Og hvis vi da klarer å ha en god plan på plass rundt hva vi ønsker å teste som vi kanskje ikke har etablert i beredskapsplaner og i beredskapsdepoene våre, så kan vi kanskje få teste ting når vi har reell olje på sjø, i kystzonen og på strand. Det vil være en egen temabolk på det, en egen workshop på det i dag. Og så er vi enige om at det som går på undervannsdispergering, både kjemisk og mekanisk, vil være viktig å ha fokus på fremover, både for Miljødirektoratet og særlig offshorebransjen. Det vil være viktig for å kunne begrense et større og langvarig utslipp, sånn som vi for eksempel så under Macondo i 2010. Det var det jeg hadde tenkt å si noe om, og så gir jeg ordet over til deg, Rune. Takk for det, Stina. Ja. Strategiarbeid. Bakgrunnen for å gå i gang med et felles strategiarbeid i Statlig samarbeidsforum, det bygger jo på at vi mente at det ganske raskt var hensiktsmessig for å synkronisere de enkelte aktørene sine egne FoU-strategier. Og ikke minst det at det også kan bidra til å gi retning for forskning og utviklingsmiljøene. Arbeidsgruppa ble etablert i mars i 2022 og består av representanter fra Kystverket, Miljødirektoratet, Equinor, NOFO og Vår Energi. Og vi er enige om at den strategiperioden vi går inn i nå skal gjelde fra 2023 til 2027. Status i arbeidet er at vi har hatt to arbeidsmøter, et i juni og et i august. Vi har avklart struktur og oppbygging av strategidokumentet og definert utkast til mål og satsingsområder. Jeg skal komme litt mer konkret tilbake til de tingene. Men vi jobber fortsatt med konkretiseringene. Som Steinar nevnte, så er det også en del andre ting som enda vil være naturlig å ta med inn som satsingsområder i strategien.
Det som vi kan på en måte presentere nu for dere, det er utkast til et overordnet mål eller et strategimål. Som sier det at vi har en ambisjon med å videreutvikle effektivitet og robusthet i oljevernberedskapen som er mest mulig skånsom for miljøet. Og så har vi også en ambisjon at når strategiperioden er over i 2028, så skal vi ha utviklet effektivt utstyr og innsatsmetoder som fungerer optimalt i innsatsområdet, men også hensyntatt kalde og utfordrende værforhold. Og at vi har fått bedre verktøy for deteksjon, måling og kartlegging, både på overflate og i vannsøyle. Og så foreløpig så har vi definert to satsingsområder, det strandsone og deteksjon og kartlegging, som også han Steinar har nevnt. Men her vet vi at vi kommer til å få inn flere. Og det som er litt viktig her, det er jo at dette er ting som de aktørene som er med i statlig samarbeidsforum og i strategiarbeidet, dette har vi til felles. Og det er litt viktig for til det å kunne samkjøre seg rundt konkrete aktiviteter og prosjekter. Det videre arbeidet, vi har allerede møte i morgen. Da fortsetter vi her i Svolvær og skal jobbe videre med strategien frem til utgangen av året. Vi er som sagt åpen for innspill, og denne konferansen, dette forumet, er jo en viktig arena nettopp for det, i de workshopper som skal gjøres. Så dette tar vi med oss videre i strategiarbeidet. Og så er det også sånn at vi ønsker konkretiseringer gjennom en handlingsplan, hvor konkrete prosjekter og aktiviteter blir presentert og følt opp. Ja, takk. Vi rekker vel et par tre spørsmål. Hvis du også bare går bort litt i lamme resten av gjengen, så har vi oppfordret flere ganger nu til å komme med spørsmål. Hvis dere går litt lengre bort, så får vi se dere alle. Vi har litt dårlig tid, men vi må jo sjekke ut om det er noen i salen eller noen der ute som har sendt inn spørsmål. Jeg veldig spent på om det er noen spørsmål som kommet inn. Og det er det, og det er det. Og det er et spørsmål som går på om spill of opportunity kan knyttes til Norge, eller tenker dere testing internasjonalt? Hvem av dere vil svare på det? Jeg kan prøve. Egentlig så skulle jeg lagt ballen over til Hilde Dolva, for hun som skal lede workshopen i dag. Neida, men vi tenker nok primært oljeutslipp i Norge i første omgang. Det der vi har mulighet til å gjøre en jobb. Vi vet at oljeutslipp av en viss størrelse skjer ganske sjeldent, men det Norge vi har tenkt på. Så får vi jo se om det kan være et nyttig spørsmål å ta inn i workshopen også. Men det Norge vi har tenkt på i første omgang. Det var et kort og greit svar. Det ikke noen som vil følge opp det. Det var rett. Ja, det ikke det. Ja, dere enige? Ja. Det bra. Jeg har også et spørsmål som går på det her med strategiarbeidet som du var inne på slutten. Skal det ut nå på høring til alle aktørene, eller hvordan legger dere opp den prosessen? Ja. Det vil, når vi har på en måte et utkast som vi ønsker å ta videre, så vil det selvfølgelig bli flere som skal få muligheten til å kommentere på det strategidokumentet. For det er det som blir på en måte utgangen her. Det er et dokument som kan sirkuleres til de relevante aktørene. Når påhøring. Tenker dere at det skal være ferdig? Det skal være fra 23, men... Ja da, så vi har ikke så veldig god tid på oss, så i løpet av høsten, for å si det sånn, så skal det ferdigstilles da. Ja. Dere var litt inne på akademia også. Jeg tenker på hele jeg håper å si, virksomheten. Ønsker man flere aktører med, eller har dere nok? Favner dere alle, sånn som dere? Vi har vært ganske klar på at samarbeidsforum, FoU, oljevern, sånn som det har vært nå siden vi startet, så har det vært Miljødirektorat og Kystverket fra statlig hold. Og så har petroleumsindustrien vært representert med OMV, Equinor, Vår Energi, NOFO, samtidig som Norsk og Clean Oceans har deltatt, som representerer leverandørene. Men enn så lenge så har vi ikke hatt med oss det akademiske miljøet, forskningsinstituttet, men det ønsker vi. Hvem er det der dere ønsker å ha med? Vi ønsker for eksempel med Universitetet i Tromsø.
Vi ønsker å ha med NTNU, relevante aktører der. Jeg kan nevne uten å liksom ha en utfyllende liste. Vi samarbeider ganske mye med Sinte, for eksempel, som har god kunnskap innenfor deler av oljevernet. Så det ganske mange aktører som jobber med temaer som interessant. For eksempel konkret dette med fjernmåling, kartlegging, så det jo miljøer som utrolig langt fremme i Norge på det området. Tromsø-miljøet med KSAT, SIRFA, jobber ganske mye innenfor det området, og de tror jeg vi må prate med for å komme videre. De skal jo også ha presentasjoner i dag. Det dere også trakk frem som satsingsområdene, i hvert fall i det strategiarbeidet, så langt det, hvis jeg husker rett, så var det strand, og så gikk det på fjernmåling. Ja, deteksjon, kartlegging. Kartlegging. Deteksjon og kartlegging er de nye ordene har jeg lært meg. Ja. Det andre områder dere også liksom pinpointet som de viktigste? Skal vi si... Og nå vi jo i en dialog for å finne ut hva som viktig for alle partene. Og så langt så det strandsone veldig viktig og et felles satsningsområde, og det med deteksjon og kartlegging. Men vi kan jo ikke glemme altså åpen havutfordringer, dette med kaldt klima, utfordrende innsatsområder. Det en hel rekke ting som vi diskuterer. Og strategidokumentet blir til nu i høst, og som Rune sa, vi ønsker innspill fra salen på hva bør det norske oljevernet satse på fremover. Og det er faktisk et viktig budskap å komme med, tenker jeg. Vi sitter ikke med alle svarene nu i alle fall. Da har vi fått flere spørsmål inn fra folk som følger engasjert med, og det går på FoU oljevern. Det tilstrekkelig operativt FoU-fokus? Hva gjøres for å samle operative FoU-innspill? Forslag er konkret da. I forbindelse med øvelser så bør det være en enkel måte å spille inn konkretisering til handlingsplan basert på erfaringer fra øvelser. Odd Sveinung Hareide har kommet med det spørsmålet. Hvem føler seg kallet til å svare? Jeg skulle gjerne tatt opp den der sliden som Mogro hadde med formålet med samarbeidsforumet. For det å få opp... kunnskapen rundt de feltene vi mener vi ikke er gode nok på, men hele tiden med formål om at det skal være nyttig for den operative beredskapen. Men om vi har gode nok systemer for å fange opp det som erfares på trening og øvelser der ute, det skal jeg ikke være bastant på. Der tror jeg vi har en vei å gå. Altså, ta de erfaringene som våre der ute har inn i arbeidet, det kan godt hende at vi kan bli bedre på. Kanskje får vi hørt litt mer om det senere når også Joa Bergen skal inn og snakke om det operative. Men handler det om metodikk, eller handler det om at man rett og slett ikke har andre systemer for å fange opp de erfaringene fra de var Rune som snakket om at de som har støvlene på der ute? Vi jobber jo aktivt med i evalueringsteam. Så sånn jeg sier ikke at vi dårlige på å evaluere det som skjer der ute, men jeg helt sikker på at vi kan bli bedre. Hvis vi ikke kunne bli bedre, så har vi ikke stått der i dag en gang. Ja. Vi rekker et spørsmål til. Nå er det mulig at det ble veldig mange til Steinar her, men så får vi terse dere andre litt. Det er en annen gang, men hvordan kan IUA påvirke utviklingen i forumet? Og det er jo veldig sånn konkret og åpent, og det er kanskje i forhold til strategiarbeid også. For alle IUA-en utkast til strategi? Det tror jeg ikke forum har tatt stilling til. Nå det jo 32 i UA, om vi klarer å involvere alle på en god måte frem til 1. januar 2023. Det tør jeg faktisk ikke helt å si. Men i programkomiteen til Forum for fremtidens oljevern, så sitter jo representanter fra IUA. Vi ønsker at IUA skal komme mer på banen. Vi vet av erfaring etter de statlige aksjoner vi har hatt og ledet av Kystverket, så vet vi at, litt som Rune Bergstrøm også var inne på, det er jo IUA som på mange måter skal gjøre den største delen av jobben, særlig når olje har strandet. Veldig bra. Vi får la det være siste svar. Takk skal dere ha.